Hei, og velkommen til Sannhetsministeriet med meg, Dag Sørås. I ukas sending så skal vi blant annet prate om halshugging, portofrie bestillinger og insekter under huden. Men først... Det er sånn at tobaks er det eneste produktet som selges lovlig, som er farlig, uansett bruk. Helseminister Bengt Høie har fått kritikk av sine egne også for sitt forslag om varemerkeforbud for røyk og snus. Høie vil gjøre røyk- og snuspakene så kjedelig og lite appellerende at ungdom i det minste ikke skal bli nikotinavhengig på estetisk grunnlag. Regjeringspartner FRP har sagt at dette bryter med deres partiprogram, og formann i Fremskrittspartiets ungdom, Atle Simonsen, han har skrevet en kronikk for Minerva, hvor han anklager Høie for å regulere tobakk strengere enn Jonas Gahr Støre og den rødgrønne regjeringen. Og jeg var i utgangspunktet enig med FPU-formannen her, da mine liberalistiske instinkt ofte trer klarest frem når det kommer til myndighetens forsøk på å kontrollere våre uvaner. Og jeg enig med Simonsen når han skriver at vi snart må erkjenne at røyking dreier seg om et personlig valg som baseres på all tilgjengelig informasjon. Kardemommelov-tilhengen i meg våkner hver gang det snakker om retten til å ta dårlige, personlige valg. Allikevel så kan jeg ikke unngå å glede meg over en artikkel på nyhetssida Truthout denne uka, som handler om at tobaksgiganten Philip Morris saksøker myndighetene i Uruguay. Hvorfor? Jo, fordi helsemyndighetene i landet har forandret advarslene på sigarettpakkene til noe som selv en gør-elskende skrekkfilmentusiast som jeg finner forstyrrende. Vi snakker såfilmene med svulstfetisj her. Philip Morris, som produsenten av Marlboro-sigaretter, de mener at de her advarslene vil skade deres merkevare betraktelig. Faktisk så betraktelig at de krever 25 millioner dollar i oppreisning mot denne faktabaserte svertekampanjen. Uruguays president Tobare Vasquez, som ble sverget inn til en ny periode for et par uker siden, han har sagt at landet hans ikke er redd for Philip Morris. Det at presidenten i tillegg er kreftspesialist spiller nok også en viss rolle. Men faktum er allikevel at Philip Morris har inntekter større enn hele Uruguays bruttonasjonalprodukt. Så mens det her ikke nødvendigvis er David mot Goliat, så er det fortsatt Sør-Amerikas nest minste nasjon i kamp mot det Truthout så treffende kaller et transnasjonalt narkokartell. Og nå er det selvsagt mange som vil anklage myndighetene i Uruguay for skremselspropaganda når de trykker ekstremt grafiske bilder av svulster og kreftsyke babyer på tobakspakkene. Men det er samtidig verdt å tenke på at tobakk dreper 6 millioner mennesker hvert år, og at et fattig lands kamp mot en bøllet multimilliardindustri som velvillig gir oss et holocaust hvert eneste år, den er muligens verdt å støtte. Så for hele liberalisten i meg bare ta et slag på kinnet denne gangen. Kampen mot tobaksindustrien er faktisk så viktig. Uruguays president har også sagt at etter at kampen mot tobakk er vunnet, så skal han bruke samme strategien for å bekjempe alkoholindustrien. Og da vil nok liberalisten i meg vinne igjen, for tross av hver grense for hvor løsningsorientert man skal være. Jeg liker å drikke. Av og til er det godt å prate med noen som har et klart ideologisk ståsted. Så nå tenkte jeg vi skulle slå på til vår venn Mimir Kristiansson. Hallo! Mimir! Jep! Vårt kommunistiske alibi. Altid noen som må være det. Ja, du har tatt steget opp i klassekampen, har du ikke det? Du har klatret i hierarkiet. Jeg har meldt meg ut av fagforeningen enn i arbeidsgiverforeningen. Ok, wow! Alt som skulle til var i dannelsesreise til Island. Rett og slett. Ja. Du, er det noe, hva er det som opptar deg for tida? Det er jo det vi selvfølgelig er interessert i å høre. Nei, det er jo Kjos. Og Kjos, ja. God gud. Og det der Piketty-krangel med Kjos og rike folk, liksom. At han klarer å bli så godt likt. Den konfrontasjonen han hadde med han, oppå å si, rockestjerne-økonom i Piketty, det var på Skavlan, var det ikke det? Jeg har ikke fått sett den. Hva er det som egentlig skjedde? Nei, han prøvde å stille ham et veldig enkelt spørsmål, Piketty, og det var hvor mye han hadde i formue, da. Og det var det helt umulig for Kjos å svare på. Han prøvde å si sånn, I have negative worth, og sånn, at han mente at han var i minus, sånn, det er helt pinende. Og det er fordi at det er veldig utbredt problem blant norske milliardærer, at de lider av en sånn sykdom som jeg kaller for småmannsgalskap. At de tror at de er mye fattigere enn det. Og så er det bare tull, liksom. Det er sånn, Kjell Inge Røkke sier jeg er en enkel rekefisker fra Molde. Ja, han er fortsatt veldig hengt opp i akkurat det der. Ja, men også en milliardær. Det er en unik kombinasjon, det skal han ha. Så det er mange av de som gjør sånn. Stein Erik Hagen sier jeg er rik, men ikke superrik. Det er ikke slik jeg føler meg.
Jeg følte meg rik så lenge uten at det har hjulpet nødvendigvis på konto. Det bra om også all fattigdom bare innbilt da. Det jo en herlig måte å kritisere i en tredje verden på. De bare rett og slett tenker feil. Men har du et inntrykk av at norske millionærer og milliardærer, eller hva enn de er faktisk usikker, de unike i denne, det noe jantelov-greie som sniker seg inn her? Nei, men jeg tror det kan være verre enn andre, og på en måte det et tegn på at Norge et bra samfunn, for det at vi jo et ganske likt land, liksom. Ja. Og der det veldig stas å være folkelig og sånn. Ja. Mens i Frankrike så ser jeg for meg at det helt ok bare å være en sånn 400 år med adelig familie, liksom. Ja. Du en asshole, du gidder ikke å svare avisen når de ringer, du har ingen behov for å bli likt, da. Og det en veldig vanlig misforståelse at det mye bedre med gamle penger enn nye penger. Det mye bedre med nye penger. Gamle penger, det helt forferdelige folk. Boykotter du Norwegian? Nei. Skal fly med Norwegian i morgen. Så her også, det jeg har tenkt, jeg pratet om det tidligere, det liksom, hvis vi bare som forbrukere har brukt den makten vi har, men så det noe med 299 og gratis wifi som gjør at man velger choose hver gang. Ja, det både det, og så i tillegg så det jo også det der, det jo, fly tror jeg reguleres veldig mye på tid da, når du bare når du skal være fremme, liksom. Ja, nettopp. Ja. Nei, men jeg skal innrømme det, jeg har til og med flytt Ryanair for ikke så lenge siden, men det var på en guttetur da, så det var ikke jeg som bestilte billettene, men det var liksom, jeg hadde ett veto da, det var å legge ned veto mot å dra til Tel Aviv på ferie. Ah, nice. Det fikk jeg stoppet da, at vi skulle dra på sånn Israel-ferie, men til en hel så måtte jeg være med på Ryanair til Barcelona da. Du, det er ingenting som er så folkelig som å være prinsippløs. Nei, det helt sant. Ja. Takk for hjelpa. Glimrende, ingen problem. Vi prates. Hei, hei. Jeg elsker å handle klær på internett. Først og fremst fordi jeg får totalt fnatt av å kjøpe klær i butikken. Jeg kompleks når det kommer til min egen mengde kropp, så jeg risikerer eller høy porto og toll bare for å unngå denne ukomfortable sosiale interaksjonen. Gleden var derfor stor da jeg oppdaget siden AliExpress.com, som en kinesisk nettside med absolutt alt mellom himmel og jord. Det er som et kommunistisk Amazon.com, og i tillegg så sender de ting fraktfritt. Så jeg bestilte tonnevis av skjorte og dressjakker og gensere og bukse, og dette gjør jo den daglige turen i postkassa langt over gjennomsnittet spennende for meg. Hemmeligheten å bestille så mye forskjellige ting at du totalt mister oversikten over hva du faktisk har kjøpt, for på den måten så kan du til og med overraske deg selv når du åpner en pakke. Nå skal det sies at det at ting sendes portofritt, det gjør at ventetida kan tøye tålmodigheten din maksimalt. Men da jeg gjorde jeg bestillingen for et par måneder siden, så begynte pakkene omsider å komme denne uka. Og selvfølgelig går det til helvete. Det jeg tydeligvis ikke har tenkt på er at asiater er små folk. Så små faktisk, at asiatisk XL, det tilsvarer medium her i Europa. Jeg trodde det var en feil i starten, da jeg rett og slett fikk ting ut av ledd mens jeg prøvde å tre på meg et par dressjakker. Men nå har jeg mottatt 6 pakker, og jeg innser motvillig at jeg enten må slanke meg betraktelig, begynne med heroin eller få AIDS om jeg noen gang skal få på meg de her klesplagene. Og de bortkastede pengene kan jeg leve med. Det verste at jeg i de kommende ukene vil få en daglig påminnelse på min egen idioti hver gang jeg går i postkassa. Det hjelper ikke heller på selvbildet å tenke på at jeg 3 ganger XL i Kina. Da har vi fått besøk av Atle Næss. God dag. God dag. Du har skrevet både historiske romaner og sakprosabøker, og nå du ute med essaysamlinga noe som ligner en mening. Hvem denne boka skrevet for? Ja, den vel skrevet for, skal vi si, nysgjerrige mennesker i alle aldre. Mennesker som ikke har sluttet å undre seg over tilværelsen. Og som synes at det kanskje interessant å tenke litt utenfor de, skal vi si, standardiserte livssynsoppfatningsboksene. Mm. Ja, du har skrevet noen barnebøker, det begynner å bli noen år siden, ettersom jeg forstår, men jeg tenkte på det når jeg leste denne boka di, at barn trenger kanskje ikke en bok om undring, da det allerede en del av deres natur. Ja, det tror jeg helt riktig. Ja. Det tror jeg helt riktig. Hvis vi kunne bli like undrende, eller møte tilværelsen like undrende som barn igjen, da trengte vi ikke noen bøker om det. Nei, nettopp. Du starter boka di med et kapittel fra Syria, som ble skrevet i 2006. Ja, det er riktig. Kan du fortelle litt om den reisen dit? Ja, det var jo en reise som jeg gjorde sammen med en av døtrene mine.
i rundt omkring i Syria, og da kom vi til en by som heter Malula, en landsby som var kristen, var får jeg si, fordi at det har dessverre borgerkrigen har gått veldig utover den, og utover alle de kristne i Syria. Og der var vi, hadde vi en opplevelse med at den lokale moskeen, for det var jo, det er jo, islam har jo også fotfeste der selvfølgelig, den ropte så veldig høyt, synes jeg. Du irriterte deg litt. Ja, litt, fredagsbønnen var veldig høy, synes jeg. Og da ble jeg veldig slått av det at jeg sånn, der og da på stående fot identifiserte meg med de kristne i den byen, enda jeg selv da i utgangspunktet ikke regnet meg selv som kristen, annet enn i rent sånn kulturell forstand. Da. Og dette satte i gang ganske lang tankeprosess hos meg egentlig, hvor jeg skjønte, først da skjønte jeg hvor sterk den, skal vi si, sosialiseringen inn i en religiøs kultur er, at jeg kunne være utmeldt av statskirken og frilynt som jeg ville, men noe i meg stilte meg likevel på siden, den kristne siden i den landsbyen som for så vidt var helt fjern og likegyldig for meg. Ja, men det var jo ikke noe etnisk i det heller, for det er jo nei da, det er jo, det er, nei, ja, ja, helt, ja. Det er jo helt like snakker samme språk og det er rett og slett bare religionen som skiller dem, som da jeg ikke, og en religion hvor jeg da ikke trodde på noen av de to. Nei, nettopp. Jeg vet ikke om, altså den historien handler jo om religion i det offentlige rom. Tror du at religion kan være helt privat affære? Nei, jeg tror ikke det. Jeg trodde vel kanskje det før jeg var der, men så begynte jeg å reflektere over det, sånn som jeg sa. Og da innså jeg vel at det er så mye tømre i veggene i det offentlige rom. De er så mye laget av religiøse forestillinger, og selv for oss som regner oss som ikke-religiøse. Bare tenk på ukedagene, for eksempel ukas inndeling. Tenk på høytidene. Vi kan døpe noe om til vinterfest og vårfest og forsommerfest, men det er jo de kristne høytidene som ligger der. Og det fant jeg vel også ut at jeg synes i grunn det var all right. Altså det gjorde meg ikke noe. Jeg er født og oppvokst i en norsk kultur. Jeg feirer gjerne jul uten å ta inn over meg den religiøse betydningen av det. Ja, det gjør jeg også. Det slo meg faktisk i forbindelse med debatten om søndagsåpne butikker, hvor jeg rett og slett bare tenkte at jeg er vant til at de er søndagsåpne. Det er faktisk behagelig å kunne gå gjennom byen på en søndag uten at det er like mye styr som det vanligvis er. Og så er det selvfølgelig i bunn og grunn en religiøs årsak til at akkurat søndagen er den fridagen. Men jeg må si som jeg er nok nærmere, det har jeg lyst til å komme inn på, det er begrepet fundamentalistisk ateisme, men liksom, hei, hvis religion fører noe godt med seg, så må man ta de bonusene som man får. Men du bruker jo også nettopp det begrepet fundamentalistisk ateisme i det her essayet. Hva legger du i det begrepet? Ja, det jeg legger jo i det at jeg omgås mange slags mennesker da. Både jeg har venner som er kristne, og jeg har venner som er ateister. Og jeg synes nok at hvis vi skal snakke om fundamentalisme der, så er tendensen til det vel så stor på den ateistiske siden. Og da kommer jeg tilbake litt til det med undring igjen, for jeg synes at noen av mine, skal vi si, jeg vil kanskje heller si strengt sekulære venner, de heller ut barnet med badevannet, det vil si at de heller ut undringen i møte med verden. Sekularismen blir så firkantet at den ikke åpner for å undre seg over alt det merkverdige som finnes i livet og i verden. Bare rett og slett ta en ting som fødsel og død, for eksempel. Du, et ord som går igjen, og her, nå beveger jeg ut på tynn is når du kommer til å uttale, men et ord som går igjen i boka, de er doksa. Doksa, ja. Doksa. Ja. Hva er det? Det er helt grei gresk. Ja. det betyr, du vet, paradoks. Et paradoks, det er det som er selvmotsigende. Så et altså doksa, det er det som er alt for opplagt. Det er det som er så opplagt for oss at vi tar det for gitt. Det er det som vi ikke setter spørsmål ved, som er som lufta, like naturlig som lufta vi puster inn. Og det er jo noe man må
kvitte seg med, eller i hvert fall prøve å komme fri av mange ganger. Fordi at det styrer jo tankene våre, oppfatningene våre, mye mer enn det vi egentlig er klar over, tror jeg. At vi lever i et tankesett, en tankeverden, hvor mange ting tas for opplagt. Ikke bare for opplagt, men så opplagt at vi ikke setter spørsmålstegn ved, at ikke vi tenker på det. Jeg liker det forrige stand-up-show jeg turnerte med, heter Kognitiv Dissonans, så jeg ble anklaget for å være pretensiøs med titelen. Jeg tror jeg skal kalle det neste doksa, ja, gjør det, for det er enda mer pretensiøs, men det passer perfekt inn for det man prøver å gjøre med å sette spørsmålstegn med premisser. Ja, ikke sant? Det er vel for så vidt en... Jeg skal ikke... Ikke si, gi meg ut for noen humorist på noen som helst måte, men jeg antar at det er en måte å lage humor på, nemlig å vri på og sette spørsmålstegn med det som alle tar for gitt i utgangspunktet. Absolutt. Ja. Du, hva mener du om, har du noen synspunkt på om det finnes en ikke-religiøs objektiv mening med livet? Ja, det å gå på ski, det har jeg skrevet et helt essay om. Det må jo da sies at det er min, det er jo halvt i spøk, eller tre kvart i spøk. Jeg synes jeg kommer meningen med livet ganske nær når jeg har en vellykka skitur. Det har vært for lite av det denne vinteren dessverre. Liksom alt klaffer. Men det er jo min opplevelse. Så selv om jeg prøver å argumentere for at... Jeg må bare si, du skriver at av og til så går du ikke på ski, men du blir gått på ski. Det høres ut som teologi for meg. Ja, ikke sant? Ikke sant? Ja, men det er jo det. Det er jo, det er jo fordi at det er en overskridelse. At du synes du er nesten over i noe annet. Men når det er sagt, så er det jo... Det er jo saken er jo at enhver, det jeg mener er jo at enhver må finne sin egen mening med livet da. Ja, det er akkurat det at livet er ikke meningsløst, men det finnes ikke nødvendigvis noe objektiv mening der. Ja, man må gjøre noe for å skape den selv. Men litt av poenget ditt er vel selvfølgelig at selve undringen kanskje er i hvert fall en del av meningen med livet, men det er jo også ganske åpenbart at reising nesten er like viktig for deg. Ja, det kan du si. Ja. Det har blitt mye reisebeskrivelser i den samlingen. Jo, men det har jo blant annet med dette med doxa å gjøre da. Å komme utenfor komfortzonen rett og slett og se ting fra litt andre synsvinkler. Ja. Enten det er møte med syriske landsbyer eller ute på Salomonøyene i Stillehavet, som jeg nevner i forbifarten der, eller for så vidt steder som ikke er så fremmede, men som allikevel gjør at du kanskje ser din egen kultur og dermed også deg selv litt mer i perspektiv. Og historie, selvfølgelig. Ja, det er også veldig viktig. Det er jo en del av de reisene jeg driver med er jo rett og slett research-reiser i forbindelse med biografier og historiske romaner som jeg skriver, hvor det jo er veldig viktig å, skal vi si, i hodet sitt gjenskape den virkeligheten, den fysiske, og for så vidt også åndelige virkeligheten. Det er lettere å gjenskape den åndelige når du har den fysiske på plass, som disse menneskene levde i for kanskje noen hundre år siden. Nei, men du, undring, det kan vi være enige om, er en essensiell ting av det å være menneske. Men hvis meningen med livet er skigåing, så får jeg bare fortsette mitt meningsløse liv. Sånn er det bare. Ja, det er verst for deg. Ja, takk for at du kunne komme, Atle Næss. Israel gikk til valgurnene denne uka. Og det var vel ikke mer enn en mild overraskelse at sittende statsminister Benjamin Netanyahu fikk fornyet tillit. Om noen blir overrasket av dette valgresultatet, så må det jo først og fremst være seierherren selv, som mot slutten av valgkampen gikk ut og anklagde blant annet Skandinavia for å være en del av en verdensomspennende konspirasjon for å få fjernet ham fra makten. Men selv ikke de milliardene med kroner som myndighetene i Skandinavia skal ha brukt på dette angivelige kuppforsøket hjalp, ei heller innsatsen til de sedvanlige venstreekstremisterne, arabiske israelerne, Obama-administrasjonen og andre jødehatere som alltid prøver å stikke kjeppa i hjulene for Netanyahu og hans Likud-parti. Ifølge Midtøsten-ekspert Hilde Henriksen Våge så handler valgkampen derimot mest om kona til Netanyahu, korrupsjon og flaskepant. Våge understreker at hun mener konflikten med palestinerne burde stått øverst på agendaen, men med tanke på at vi er inne i år 48 med israelsk okkupasjon av palestinske områder, så er det jo gammelt nytt. Det er i tid og et sted for alt, og en valgkamp er ikke stedet for å rippe opp i kontinuerlige brudd på internasjonal lov.
På valgdagen så hadde VG overskriften «Frykte høy arabisk valgdeltagelse». Og Netanyahu hadde på forhånd advart mot at de dårlig fordekte forræderne som kaller seg israelske arabere, de ville prøve å kuppe dette valget ved å bruke sin demokratiske rett og stemme på hvem de vil. Netanyahus utenriksminister, Avigdor Lieberman, han klinket enda hardere til under valgkampen, da han gikk offisielt ut og åpnet opp for å halshugge israelske arabere som ikke er udiskutabelt lojal til den israelske staten. Og det nesten som man blir litt rørt av det her. Man blir rørt av tanken på at den jødiske stat ikke redd for å la seg inspirere av både retorikken og taktikken til den islamske stat. Og selv om det kan virke uforståelig og kanskje til og med smålig at flaskepant var et tema i den israelske valgkampen når fred ikke var det, så skal det sies at en annen viktig valgkampsak faktisk var boligpriser. Ja, det stemmer. Hus og leiligheter i Israel går visstnok så langt over takst at det fryktes en ny boligkrise i det hellige landet. En del av problemet er at byråkratiske hindringer gjør at det tar årevis å få byggetillatelser. Men dette gjelder altså i selve Israel, og ikke i de okkuperte palestinske områdene, hvor israelske nybyggere ikke ligger på latsida, og byggetillatelser allerede er underforstått, uansett hva resten av verden måtte vene. Få timer etter valgresultatet var klart, så var Netanyahu ute på Twitter og skrev «retweet for et udelt Jerusalem». Sist jeg sjekket, så fikk han over 6000 retweets på den. Mens min tweet om «retweet for å drite internasjonal lov», den fikk bare 2 retweets. Verden er urettferdig, vi sa jo tross alt det samme. En kommentator sa så treffende at uansett hvem som vinner valget, så er det palestinske folktaperne. Og alt tyder på at det stemmer. Men Netanyahu insisterer jo hele tiden på at han ikke har noen fredspartner, og at det ikke er noen som vil forhandle med han, Dakar. Han sa også før valgseieren at med han som statsminister, så vil det aldri bli noen palestinsk stat. Og et hvert forsøk på å opprette noe sånt vil selvsagt også bli umiddelbart halshugget av Avigdor Lieberman. Men husk, det er palestinerne det ikke går an å forhandle med. Baby, I'm dying. Yeah, I'm sick as a dog. I'll be dead in 6 weeks. I'm dying. Dr. Kinge Bergland her. Dr. Kinge. Hallo, ja. Du, jeg tenkte på, i klassekampen denne uka så var det en kronikk av en psykolog som skriver at all denne målstyringen og effektiviseringsmanien som man ser i skole og barnehage og egentlig alle aspekter av arbeidslivet, det er også nådd psykisk helsevern. Så hun skriver at psykologer er i ferd med å bli den karikaturen av en psykolog som systemet legger opp til, hvor hun er mest i interessen for pasientene og blir opptatt av egne produksjonstall. Ja. Og det får meg til å tenke på at du må jo henviser ikke du pasienter videre til psykologer? Jo, ganske mye. Jeg husker at jeg var hos legen, og det var liksom det var personlig nederlag og måtte gå til fastlegen min og spørre om han kunne henvise meg videre til en psykolog. Og da fikk jeg bare en lang liste med folk, så jeg måtte ringe selv. Og det må jeg også gjøre. Og det er veldig flaut. Jeg sier det til de hver gang, og det skjer ganske ofte at jeg sier at, ok, sorry altså, men jeg må bare gi deg den lista her, som er da den lista over offentlige oppnevnte psykologer ja. I denne regionen som du kan forholde deg til, og så finn den av dem som har kortest venteliste, praten vi ser hos en person som min er, ja. Og så kan jeg henvise når du har funnet et navn. Og det er veldig flaut, altså. Ja, det hjelper liksom ikke på depresjon, vil jeg tro, å drive og ringe på en sånn liste og så bare få beskjed om at det ikke er plass til det. Nei, det er som å være skuespiller og dra ut på audition-runder, på en måte. Ja, du er på audition med de egne syke, ja. Ja, så, ja, ok, se hva du har. Nei, jeg er kjempedeprimert, har angst og rusproblemer, jeg har veldig dårlig råd, og så bare... Boring! Nei, kjempeinteressant det, men du skjønner, jeg har en fyr ute i gangen her som tror han er en kanin, så... Tror han vinner. Men har du noen gang snakket med noen som trodde de var en kanin? Nei, men jeg snakker mye med folk som tror de har insekter under huden, for eksempel. Og ikke si sånn der, fuck det. Hver gang jeg våkner opp bakført, så tenker jeg på insekter under huden. Gjør du det? Ja. Yes. Ja. Nei, men det er det en egen diagnose, det? Det er altså såpass, det er utbredt.
Ja, nei, jeg har en pasient som er overbevist om det. Ulempen er jo, en ting er å gå ut og mistenke at du har insekter under huden, en annen ting er når du aktivt går inn og leiter etter dem. Ja, det blir problem. Det jo den type inngrep som man ikke burde gjøre i sitt eget hjem. Riktig. Men jeg lurer på litt, hvor går grenser sånn etisk i forhold til, hva hvis du kunne hjelpe denne personen med å bare jatte med og si, ja, det åpenbart at du har insekter, men jeg har en slags intravenøs syklon B for insekter. Så jeg kan sette i armen din, og så gir du han i sprøyte med luft, går vel ikke an, men ingenting, noe homopatisk greie. Jeg kunne jo faktisk gjort noe sånt, men da er han jo fortsatt gæren, så selv om han tror han får behandling, så mister han ikke trua på at insekten der. Ja, for at okay. de ser han jo antageligvis. Han ser så vi må jo redde opp i huet hans ved å gi han noe som faktisk har virkning da. Og så bare gi han en placebo-sak vil nok ikke gjøre det. Men ja, det er jo en del av problemet også, at bare det du nevner en sånn ting, så vil jeg tro at det er en del av våres lytterskare som kommer til å begynne å tenke på det her. Og det er vel første steget, at du en gang introduserer. For de fleste folk har sikkert aldri underholdt tanken at de kanskje har insekter under huden. Ja, nå sår vi galskap i skjøre sinn over det ganske land. Men herregud, nå må jo dere leve også. Ja, det er akkurat det. Nei, men takk for praten, som alltid, og så høres vi alt for snart igjen. Det gjør vi. Strålende. Hei. Ja, det var det jeg fikk tid til denne uka. Som vanlig så tar vi imot innspill, spørsmål, kommentarer på Sannhetsministeriet sine Facebook- og Twitter-sider. Takk til alle som har gitt oss 5 stjerner på iTunes. Det varmer jo virkelig. Og husk å abonnere på podcasten også. I mellomtida, kjøp nå gjerne noen aksjer i Philip Morris, men ignorer også insektene under huden din. Først og fremst, dere gikk jo verden til et perfekt sted, så høres vi igjen neste uke.